Når en sjømann skulle fri, så var han selvfølgelig en mann av få ord, som likte å gjøre dette i handling, og med et objekt, altså med sitt favoritthavverk. En enkel overhåndsløkke, hvor du altså har løkka glidende her, hvor den glidende delen brukes til å slå en overhånd på stående part her. Får man to knuter slik blir den overbrakt, bare hengende på døra, i en konvolutt eller personlig. Mottakeren svarer på dette frieriet, enten ved å trekke knutene sammen, slik knutene forenes, svaret var ja, jeg blir din. Men slik går det jo ikke alltid. Det kan også være en knute på tråden, og det viser man ved å løsne den slik. Lever tilbake. Det var avskjed på grått papir.